Har du noen gang opplevd at tekst du kopierer fra internett plutselig ser annerledes ut enn teksten du har ellers i Word? Her har jeg gått ut på en webside og kopiert din tekst inn i Word-dokumentet mitt. Og som du ser her, så ser denne teksten her nede, den ser annerledes ut enn originalteksten min. Og det er fordi at jeg har limt inn en tekst som har en annen font og kanskje en annen størrelse. Ofte ønsker vi at det skal se likt ut, og det gjør du da på denne måten. Først må du ha en vareprøve av hvordan du vil det skal se ut, så da merker du deler av den teksten som du ønsker å være masteren, altså originalen til sånn du vil at all tekst skal se ut. Og da kan jeg gå inn og klikke på dette valget her, som er denne malekosten som heter Kopier format. Hvis jeg nå merker denne malekosten, så kan vi se at innsetningspunktet vårt vil få en malekost på seg, hvis vi ser helt her borte til venstre når jeg kommer inn over teksten. Og så merker jeg den teksten jeg ønsker å forandre formatet på, og så slipper jeg, og så jeg forandret formatet. Men legger merke til, nå mistet jeg linker og sånt noe som var i teksten, det er et biprodukt at jeg gjør om teksten. Jeg skal vise dette en gang til. Og da går jeg inn, og så merker jeg teksten, for vi har nemlig akkurat den samme knappen oppe på menylinja. Hvis vi går på skillekortet hjem, så kan vi trykke på den knappen som heter Kopier format. Men nå er det viktig at vi ikke klikker noe annet sted, fordi at da mister vi denne malekosten på innsetningspunktet vårt. Holder vi venstre musknapp inne, drar over det området vi ønsker å forandre, og så slipper vi. Og så har vi kopiert formatet til ett format som er likt i hele dokumentet.